Mitt navn er Mona Bred Aase. Beate Kårstad Steffring. Trine Ryland. Vi har som mål å reise til Sør-Korea i november 2017 for å delta på VM i kettlebell-løfting. I år er faktisk første gang kvinner får lov til å løfte det samme som menn, så det er utrolig viktig at vi reiser. Og vi har selvsagt en drøm om å få pallplassering og gjøre det best mulig i VM. Vi håper du har lyst til å støtte prosjektet vårt, og vi er takknemlige for alle bidrag vi får. Trykk på linken Støtt prosjekt under, og vi vil bli veldig glad.